Omvendt statistikk. Vi er fortsatt med kapittel 8, estimering av konfidensintervaller, og i denne videoen her så skal vi se på estimatorer. Vi har to begrep som er de viktige begrepene i kapittel 8. Det ene er estimatorer, og det andre er konfidensintervall. I forbindelse med estimatorer, så ser vi at det er parametrene som er ukjent, og vi ønsker å estimere, og det er dette her som vi anser som parametre. Så dette er parametrene, og det er dem vi ønsker å estimere. I denne videoen her så skal vi se på en estimator U-hatt, som er en estimator med hatt, for normalfordelingen. Og vi skal også se på variansen, altså sigma-hatt i andre, med en hatt her, og sigma i andre varians, og sigma i første, om du vil, er standardavvik. Men den hatten her gjør at vi skal prøve å finne estimator for sigmaen som inngår i standardavvik, i normalfordelingen. Det er temaet for denne videoen. Felles antagelser for estimatorer, og egentlig da for det aller meste vi skal gjøre i det kapitlet her, er følgende. Vi har da de forsøksvariablene, x1, x2 opp til xn, som er da, for et eksempel på det, er da dette her, et eksempel på forsøksvariabler. Og de skal være da lik populasjonsvariabel. Når det gjelder fordeling, skal være uavhengig og samme fordeling som populasjonsvariabel. Og de har n eller annen sannsynlighetslov. Og vi kaller det bare her p, for vi skal prøve å være generell akkurat når det gjelder antakelser. IID er jo da den antakelsen vi har her, kort fortalt. XI er som sagt da forsøksvariabelen. Den nakne x-en er populasjonsvariabel. Og definisjonen da av en estimator, når vi har de antakelsene som vi hadde på forrige slide, så er en estimator definert som. En estimator er altså en theta-hatt, og da mener jeg den theta-en her, da er det altså en generell betegnelse for en eller annen parameter som vi ser på i en eller annen sannsynlighetsfordeling. Det er ikke hvilken parameter, så det er bare en generell definisjon å kalle det theta. Så theta-hatt kan for eksempel da være p-hatt, og det betyr at da det er denne p-en der vi prøver å estimere. Så antar vi at den sanne parameteren er theta, naken theta. Og spesielt da, så kan det være naken p da, hvis det er en estimator for p vi ønsker å se på. Så det er naken p, den sanne verdien i da parametermengden. Da er altså en estimator theta hatt en funksjon av de stokastiske forsøksvariablene. Og det er så generell definisjon vi har, og det er det vi mener med en estimator, at det er da en funksjon av stokastiske variabler, altså det er den tilnærming 2 som vi hadde i den første videoen i det kapitlet her nå. Og dette her er en big deal, selv om vi ikke har sagt så mye i den definisjonen her. Vi sier bare da at estimatoren, hatten, er en funksjon av stokastiske variabler, så får vi neste gang finne ut hvordan kombinasjonen av stokastiske variabler som er aktuell for den spesielle situasjonen vi skal se på. Altså, hvor xi er da forsøksvariabler, og dette er den litt tekniske definisjonen som vi ser på som estimator. La oss definere også det vi kaller med en forventningsrett estimator, selv om vi også nevnte det i første video. Så, theta hatt er en estimator, og den er forventningsrett dersom. Forventningsverdien til estimatoren hatt, altså at forventningen til hatt er lik den nakne thetaen, som er den sanne. For den der nakne, det er den sanne verdien, altså om det er p eller sigma eller lambda eller b vi ser på, men theta er da bare en generell betegnelse for en av disse parametrene. Hvor theta, nakne theta om du vil, er den sanne parameteren theta i parameterrommet store theta. Og i motsatt fall, altså hvis dette ikke er tilfelle, da kaller vi den forventningsskeiv. En kommentar. Forventningsrett, dersom forsøket gjentas mange ganger, så vil estimatoren i gjennomsnitt føre til rett verdi, den sanne verdien.
Hvis den er forventningsskeiv, så er det akkurat det samme, men da vil, dersom vi tar forsøket mange ganger, så vil estimatoren i gjennomsnitt gi gal verdi, altså den gir ikke den verdien til, den sanne verdien til eta, uansett hvor lenge vi holder på. Det er det vi mener med forventningsskeiv. La oss ta et eksempel, og vi ser da på estimator for effekt for mye hatt, altså effekten for medisin, som vi har sett på i et tidligere eksempel. II, det er altså effekten av legemiddelet for pasient nummer I. Og da husker vi at vi fikk da en tabell på de 100 pasientene vi ser på, som var tall mellom 0 og 1, der for eksempel da 86 betyr at personen er 86% frisk, eller her nå da, 90 betyr at personen er 90% frisk. Så det var effekten av medisin for de 100. Naken Y her nå, naken stor Y, er altså effekten av legemiddelet til en tilfeldig valgt populasjon, altså det er populasjonsvariabelen. Og det er da blant alle de kanskje 200 000 da, som har den aktuelle sykdommen sin, så er det populasjonsvariabelen, altså alle potensielle pasienter som har den sykdommen, det er da, det beskrives av den populasjonsvariabelen stor naken y. Den tilnærmingen vi skal se på er at vi har da den populasjonsvariabelen, da er det IID som er den felles antagelsen som vi nevnte tidligere, og forsøksvariabelen er da lik populasjonsvariabel i den forstand at den har samme sannsynlighetsfordeling. Og i dette tilfellet så er y-en da normalfordelt med en eller annen forventning my og et eller annet standardavvik sigma. Altså, sigma er andre av y, da bare nevner vi å skrive opp det nå, for det sigma er andre og tilhørende forventning trenger vi når vi skal gjøre det vi skal gjøre litt senere, så nå bare skriver vi opp det vi egentlig allerede vet, nemlig at standardavviket til y, når vi har i i det, eller variansen da, sier jeg det i andre, av y er det samme som standardavviket til hvert enkelt populasjonsvariabel. Og det kaller vi da bare sånn naken sigma. Det er den sanne sigmaen som er altså den der, som vi bare antar at hver enkelt av både populasjonsvariabel og forsøksvariabel har. Det er det som ligger i det, kan du si. Og det er det som ligger i det utsagnet her. Tilsvarende er forventningen av populasjonsvariabelen lik forventninger til hver enkelt pasient i forsøksvariablene, som er da lik naken my, som er da den sanne myen i det tilfellet her. Så det er på en måte utgangspunktet. Det er det vi antar. Det er ikke det vi skal regne på, det er det her som er utgangspunktet og det vi antar. Men den her er fortsatt ukjent, og den der er fortsatt ukjent, men vi kaller den bare naken sigma i andre og naken my, uten noe indekser eller noe hatter. Da foreslår vi kandidater for å finne den der og den der parameteren. For my hatt, da foreslår vi gjennomsnittet av y, altså store y av stokastiske variabler. For vi sa det tidligere, det var definisjonen for en estimator, at det er en funksjon av stokastiske variabler, og i dette tilfellet så er det y stokastiske variabler vi snakker om. Og gjennomsnittet er bare gjennomsnittet da, av de store y-ene. X-en i dette tilfellet fra 0 til 100. For sigma i andre hatt, så foreslår vi da estimatoren, altså hatt-estimatoren. Da foreslår vi standardavviket, eller variansen da, på denne måten her. Og legg merke til det at her har vi med vilje valgt normaliseringsfaktoren 1 over n, og ikke 1 over n minus 1, sånn som vi gjorde i den empiriske variansen i kapittel 3 i boka. Det her er også et valg, og så får vi se om den er riktig eller ikke. Så dette her er bare et valg, og det vi foreslår, altså kandidater, i første omgang, så er dette kandidaten for my, og dette er en eller annen kandidat for sigma. Så må vi sjekke om disse der, myen er forventningsrett, og sigmaen er forventningsrett, det er hovedpoenget, og hoved-takeawayen i den videoen her. Så la oss se litt frem på det. Oppgave A. Vis at my hatt, sånn som vi definerte det på forrige slide, er forventningsrett. Løsning. My hatt, den foreslo vi da som gjennomsnittet av y, altså
gitt vi det uttrykket her. Det var vårt forslag, og så får vi se om den er forventningsrett. Det er det oppgaven består i. For dette er forslaget, og så må vi sjekke om den er forventningsrett. Der er vi også antatt at hver enkelt av populasjonsvariablene, de er da normalfordelt, hver enkelt av dem. Og det betyr at forventningen til hver enkelt av populasjonsvariablene, hver enkelt av effekten her nå, det er da det vi kaller den sanne myen. Så hver enkelt av dem antar vi er forventningsrett av my i-an, og da spørsmålet er også gjennomsnittet av dem, da også forventningsrett, gitt at vi antar at hver enkelt pasient sin forventningsverdi på effekten er forventningsrett my med den nakne sanne myen. Og da hvis gjennomsnittet også er det, da har vi vist at my hatt er forventningsrett. Så, la oss gå i gang. Forventning. Da starter vi med forventningen til estimatoren, altså hatten. Vi tar forventning av hatt. Det er da vi antar at hatten var litt my, så vi setter den inn der. Jo, men my hatt var jo lik denne, så vi setter den bare inn. Altså vi tar bare gjennomsnittet. I gjennomsnitt er da bare gjennomsnittet av de stokastiske variablene. Pasientene fra 1 til 100. Så her er lik 100 da, kan du si. Og da bruker vi regnereglene igjen for forventning, som sier at den ene der virker bare på de store stokastiske variablene, så det som skjedde her er regler for forventning. Og når vi gjør sånne ting både på innlevering og også på eksamen, så ønsker jeg at dere skriver det her eksplisitt, at overgangen, altså derifra til dit, det som har skjedd da, at en 1 virker om du vil på den stokastiske variabelen og går inn dit nå. Så den overgangen derifra til dit, den begrunner vi med regnereglene for forventning, sånn som vi viste også på forrige video. Men da vet vi at hver enkelt av disse her, de var jo per antagelse forventningsrett. Så den her er da lik my, naken my, den sanne myen. Vi vet ikke hva verdien er, men vi kaller den bare naken my uten noe hatt eller indeks. Men vi har nå, skal da summere fra 1 til n, altså 1 til 100 da, eller hva det nå er, og da ser vi at vi har n ganger så der. Og da kan den og den n strykes, og vi står igjen bare med den grønne myen her, grønne e av xi her, som er my. Og da har vi vist her, venstre side, lik høyre side, at forventningen til hattestimatoren, det er bare lik den sanne nakne myen. Og da var vi i mål, og vi har vist det som oppgaver ba oss om å gjøre. Så konklusjonen er at forventningen til estimatoren my hatt, som vi da har gitt ved gjennomsnittet store y bar, er den sanne forventningsverdien my. Så legg merke til det at det her er antakelsene som vi har i oppgaven, og det blå her, det er utregningene. Og det jeg ønsker at du eksplisitt har med på utregninga, det er overgangen derifra til dit, er da regnereglene for forventning. Den vil jeg at du skal ha med. Så legg merke til det nå da, at dette er som sagt antakelsene, og det er bare en linje med regning. Og det er det som er bra med sånne visatoppgaver, at da vet du på en måte svaret. Vi har sagt at den er forventningsrett, og det er bare opp til oss å vise det. Og det er da den blå her, som er den faktiske utregningen som vi er på jakt etter, sammen med henvisning til regnereglene. Men før vi starter å gå rett på sak og regne, så er det et poeng å ramse opp de relevante antakelsene, og som vi har, situasjonen som er relevant for den situasjonen som vi ser på. Og det er da dette her, om at det her var den estimatoren vi anslo, og at hver enkelt populasjonsvariabel er normalfordelt, og at hver enkelt forsøksvariabel, hver enkelt forsøksvariabel da, har en forventning som er litt den sanne myen. Så my er forventningsrett. Oppgave B. Vis at den estimatoren som vi hadde i stad ikke er forventningsrett. Ok, det blir spennende å se. Løsning. Jo, da starter vi med å skrive opp da den kandidaten som vi foreslo innledningsrikt i oppgaven. Det er sigma hatt, altså en kandidat til hatt-estimatoren, altså til den hattkaren her.
Det er det S i andre med denne normaliseringsfaktoren. 1 over n, og ikke 1 over n minus 1, som vi har sett på tidligere. Og for å skille den fra den andre tidligere, så har vi da laget en ekstra indeks her, for å skille at det er den røde her da, som har den feile som vi nå skal vise da, normaliseringsfaktor 1 over n, det vi har kalt den ekstra n her nå, bare for å skille det fra den andre riktige, som vi skal kommentere på slutten av videoen. Og vi antar det samme som i sted, nemlig at forsøksvariablene yi er da hver enkelt er normalfordelt, og at variansen til hver enkelt av forsøksvariablene er da lik den sanne sigma i andre, den nakne sigmaen, så det er den sanne da. Det er det vi antagelser. Det er utgangspunktet. Ok, da begynner vi. Og da starter vi å se på forventningene. Denne tror jeg ikke er relevant for denne oppgaven her. Men nå tar vi begynner å se på forventningene til den røde karen her. Da setter vi den inn hit. Altså, vi setter inn denne karen der. Men det er jo det uttrykket her, så det er jo bare å sette inn hit nå. Denne setter vi inn der. Og så er det litt av en regning her, og det detaljene skal vi ikke gjøre akkurat her nå, for den her er litt vanskelig, for du må da utføre det kvadratet her, og så videre. Og prøv å gjøre det selv. Det er faktisk fullt mulig, men jeg hopper over det her, og da kommer vi etter litt grann algebra. Prøv å gjøre det her, og så spør dere meg på Teams. Da kommer vi til at, jo, den er slik, altså du får den prefaktoren her. Altså, da er det ikke bare den nakne sigmaen i andre som er her nå. Det er altså den der forstyrrende, hva skal jeg si, blåe faktoren her i tillegg. Og det er den blåe faktoren der som gjør at den her ikke er lik. Det her er da ikke lik, bare sigma i andre. Og fordi at vi har den faktoren der, så blir ikke det her helt rett. Konklusjon. Sigma er ikke forventningsrett når vi har det her som kandidat. Det er konklusjonen her. Så, la oss se på følgende. Altså, la oss bare oppsummere nå. Ikke forventningsrett, det var altså denne kandidaten her. Nemlig når vi hadde denne normaliseringsfaktoren. En som er forventningsrett, som vi da finner ut ved å bare gjøre samme regninger som i sted, det er hvis vi tar sigma hat, som er da s i andre uten den der n her, og det er uten den der n-notasjonen der, det betyr at da, det er bare notasjon da, for det tilfellet når s i andre har denne normaliseringsfaktoren, 1 delt på n minus 1. Og da er poenget. Denne grønne, kanskje jeg skal ta en grønn her nå, denne grønne kandidaten her, med denne normaliseringsfaktoren, altså dele på n minus 1, den er forventningsrett. Og det er grunnen til at n minus 1 inngår i empirisk varians som vi definerte i kapittel 3. Nemlig, i kapittel 3 så definerte vi empirisk varians når vi har observasjoner. Så da lille s da, når vi ser på observasjoner og ser på det her med observasjoner og tall, så definerte vi det på denne måten med n minus 1. Og da var det, mener jeg i hvert fall husker at det var noen som spurte, hvorfor deler vi her på 1 over n, for vi vet jo det at for eksempel i gjennomsnitt, så har vi altså 1 over n, og så summe i lik 1 til n, sånn som dette her, xi. Så når vi gjennomsnitt, så deler vi bare på 1 over n. Og da var det kanskje naturlig at den tilsvarende variansen også deler på 1 over n. Nei, for da blir det ikke forventningsrett. Det er poenget. Og for at det skal bli forventningsrett, da velger vi å se på denne definisjonen her. Og det er noen som bruker denne definisjonen her, og det er også mulig, men den har en stor ulempe, nemlig at den er forventningsskjev. Denne derimot er forventningsrett i den forstand som vi har definert overfor, og derfor så skal vi i dette kurset her fokusere på dette. Grunnen til at jeg laget denne videoen her, og laget et stort nummer ut av å sammenligne disse to karene her, det var å begrunne hvorfor vi gjorde den der valget her på definisjonen, og hadde n-1 her nå. Så det var å prøve å gi dere litt djupere forståelse på hvorfor vi hadde det spesifikke valget for denne definisjonen av empirisk varians, og hvorfor da dette her er en bedre
kandidat til estimator med n-1 enn den røde. Oppsummering av videoene. Vi har da to begrep, estimatorer og konfidensintervall. Vi har da parametrene som er ukjent, men det er dem vi ønsker å estimere. Parametre, da mener vi alt det som inngår typisk da i statistiske fordelinger. Og i vårt tilfelle så skulle vi da finne et estimator for denne, og en god kandidat for det var den karen der, hattkandidatestimatoren. Det er da bare gjennomsnittet av y-ene. En god kandidat for å estimere denne parameteren, det er hattestimatoren, som er da lik den som har n-1 her. Og det er det som sagt da, nå gjentar jeg meg selv, som er grunnen til at vi har det akkurat valget her, at jeg vet den her er forventningsrett. Det er grunnen til dette valget her nå. Og da har vi en veldig god kandidat til å estimere den ukjente sigmaen som inngår i normalfordelingen.